Igår så såg vi på startade vi på kapitel 1-2 på sida 22 i kompendiet. Ja, det ska jag göra. Igår så startade vi på blev vi färdiga med introduktion och fortsatte vidare på kapitel 1 och kom till statistiska mål. Statistiska mål med en variabel. Och vi är på sida 22. 24 är vi, ja. Stämmer på sida 24, ja. Det vi såg på igår var lokaliseringsmål för att finna centrum, för att finna tyngdepunkter, för att finna till en viss grad det mest typiska. Och det är kanske det mest välkända i den sammanhanget, genomsnitt. Som vi definierte igår. Och det var tekniskt sett, matematiskt sett, så är definierat vid ligning 1,8. Och vi regnade ett exempel på det. Idag ska vi fortsätta med spredningsmål. Och definiera det, och vi regnade något exempel på det. Så låt oss gå till sida 27. 1,2,2 spredningsmål. Spredningsmål. Och vi startar kapitlet här är byggt upp också sånt som det förra kapitlet. Vi startar med några definitioner och visa och försöka förstå vad de definitionerna betyder, alltså försöka tolka dem. Vad är det definitionen är ett mål på? Så ska vi regna några exempel som illustrerar detta här. Så låt oss starta med definitionen. Definitionen modalprocent. Modalprocent på sida 27 i kompendiet, så följ gärna med där. Och låt n vara en serie med tal eller observationer i ordnad rekordföljd. N antal observationer eller tal i ordnet rekkefølge. Då gäller att modalprocent det är det som procentvis andel av observationen. Andel av observationen som har värde lik typetalet. Vi definierte typetallet igår. Vi ska se lite på det igen idag. Och nu ska vi bara finna hur stor många procent av de totala observationen är det som är det mest typiska talet. Jag ska bara ta ett par definitioner till som verkar lite abstrakt och verkar lite teknisk. Men i det øyeblikket vi ser på noen konkrete eksempel, så skjønner vi litt mer innhold av det. Så la oss bare gå rett på sak og definere variasjonsbredde. Variasjonsbredde. Så har vi igjen da, akkurat sånn som før, en antall. Legg merke til en ting her, det som er gjennomgangstonen i det kapitlet her, det er at vi har konkrete, spesifikke, tellbare observasjoner. Det er det vi kaller diskrete observasjoner, i den forstand at vi kan peke på hver enkelt av dem og gi dem et tall. Altså de er på en måte konkrete, altså de er ikke kontinuerlige. For det kontinuerlige
fördelningen ska vi se på senare I kurset. Men det vi dreier oss om I hele kapittel 1, det konkrete, specifika tellbare observationer. Så här har vi fortsatt en antal observationer, akkurat sånn som I stad. Eller tall I ordna rekkefølge. Då är variationsbredden definierat vi. Differensen mellan största och minsta. Och minsta värde. Och allerede nu bara vi se på den definitionen här så ser vi att visst det här är ett mål på spredning och det ska jag försöka illustrera grafiskt ganska snart. Variationsbredden. Visst det här är ett mål för hur spritt observationerna våra är så ser vi att visst det är väldigt stor skillnad mellan de största och minsta värde, visst de är långt ifrån varandra så det är stor spredning. Visst skillnaden mellan de största och minsta värde är ganska nära så är de så är observationen koncentrerad om ett väldigt kort intervall och spridningen är därtill liten. Så allerede nu vi har se på det här nu se på definition för vi tar exempel så börjar vi att skönja vad det här är ett mål på. Så det är viktigt att ha en förståelse om vad det här målet och vad det på hur vi ska förstå talen om talen är stora eller små. Så låt oss ta den sista definitionen för vi går på exempel kvartilavvik. Och så visst det ja, visst det är skickligt lat och så gör det sån och med det så menar jag detta. Alltså att vi har en antal observationer eller en antal tall I en ordnad rekkefølge. Då definierar vi första eller nedre kvartil som också kallas första kvartil och då ser du K för kvartil det är också naturligt. Och det här blir också I någon sammanhang kallt första kvartil eller också nedre kvartil. Nedre kvartil. Och det vill säga si att det är 25%, det är bara något vi har bestämt oss för det här är alltså en definition. 25% av observationen är mindre eller lik K1. För I definiera andra kvartil och tredje kvartil så vill jag egentligen ha upp den figuren här. För då ser vi K1 här, det är det talet slik att allt till vänster för det talet där så utgör det 25%. Så jag ska illustrera detta här med ett grafiskt exempel efterpå som är egentligen akkurat detsamma som det här, då förstår vi det ända lite mer. Man låt mig bara fullföra definitionen först. K2 som också kallas andra kvartil. Det är faktiskt medianen. Och det vill säga det är cirka 50% av observationen är nedanför den här nu. Och då ser vi att det är ju mitten på en måte, det är ju centrum eller tyngdpunkten. Sån som här eller här är faktiskt en egen figur för det och då ser vi att det är 50% på ena sidan och självklart 50 på andra. Och tredje och sista kvartil eller övre kvartil
Da aner vi hvordan det her går. Det altså 75% som nedenfor. Så hvis vi ser på K3 her, så ser vi det at det betyr at her K3, så derifra og ned, så det 75%. La meg ta et grafisk eksempel som illustrerer det her litt, bare sånn i prinsipp. La meg prøve å reprodusere den figuren der. Og vi har ett eller annet på aksen, og vi lærte i går at det viktig å forholde seg hva vi har på aksen, det egentlig det første vi bør gjøre. Men nå skal vi bare gjøre litt generelle betraktninger, så det ikke så veldig viktig for denne diskusjonen sin del, så vi bare lar det stå ubenevnt inntil videre. Men at vi har og ser på noe bare en kontinuerlig fordeling, da, selv om vi egentlig ser på det diskrete, så la oss si at hvis vi skal prøve å reprodusere den her sånn noenlunde, så starter vi kanskje bare på midten. Her har vi K2. Den jo ganske enkel. Og bare på sånn øyemål så tar vi K1 der og K3 der. Så da ser vi at derifra i det området her så det 25%. Og derifra og ned så det 75%. La oss si nå at vi har hatt en annen fordeling. Som, og så bare tar jeg bort den her for enklere skyld inntil videre, som ser sånn som det her ut. La oss si at dette en fordeling. Hvor andre kvartil, eller median her, i den røde kurva. Det helt riktig. Det samme plassen, den sammenfallende. Så her fortsatt K2. Og bare på øyemål, sånn cirka, hvor første kvartil her? Bare sånn grovt sett på øyemål på den røde. Ja, i alle fall, la oss si sånn cirka her nede etter. Så hvis vi bare gjør sånn, så kaller vi det her K1, for det her betyr bare det at derifra og ned er det 25%. Og hvor øvre kvartil hen, sånn cirka? Lenger til høyre for K3, ja. Veldig bra, det rett. Så hvis vi nå ser på det her, og så ser vi det at den avstanden her, det jo det samme som, kanskje bare slik at jeg sikker på at jeg har samme notasjon. Den avstanden her, det jo samme som det vi kaller kvartilavvik. Kvartilavvik. Det samme som K3 minus K1. Og hvis vi tar den hvite figuren og gjør akkurat det samme der, så ser vi at her der jo K3 og der K1. Hvilken av disse to figurene, den hvite eller den røde, har størst kvartilavvik? Riktig, den røde. Hvilken av disse to figurene vil dere si har størst spredning? Riktig, den røde. Hvilken av disse to fordelingene vil dere si har størst usikkerhet?
den røde. Hvis vi ser nå på et ekstremtilfelle, så tegner vi fortsatt bare et koordinatsystem. Og igjen så er det ikke så veldig viktig foreløpig for denne diskusjonen sin del hva som er på aksene. Men la oss si at vi har en fordeling som ser sånn ut. Hva vil dere si om den fordelingen der? Bare i ord, ikke matematikk. Bare slik å få en feeling med. For det to størrelser vi har lært nå. Det ene er tyngdepunkt, sentrum, median, gjennomsnitt, mest typiske verdi. Det er lokaliseringsmål, og det andre er liksom spredningsmål. Hvor stor spredning er det? Hvor stor usikkerhet er det? Hva vil dere si om den figuren der, hvis dere skal kommentere den, hvis dette har vært muntlig eksamen? Hva har dere ville sagt om den sannsynlige, eller fordelingen der nå? Veldig bra. Lite spredning, det helt rett. Stor sikkerhet. Så det her betyr at hvis vi for eksempel da, tar et... Skal vi se. La oss ta det eksempelet vi så på i går, at det her var for eksempel lønn da. Og her har vi 100 000 kroner, der har vi 200 000 kroner, der har vi 300 000, og så 400 000. Og så her har vi antall. Ok, husk hva jeg tegner det her. Det betyr antall. Altså antall ansatte da, la oss si Glambox for eksempel. Og hvis vi har da 20, 40, 60, og så her da 80. Ja, nå er det flere enn 80 ansatte i Glambox da. Men la oss si da at dette er en bedrift som viser lønna til folk og antall personer. Og da kan vi si hvor mange personer, bare sånn grovt sett da, har 100 000 i året. Hvor mange har... En halv million i året. Hvor mange har 300 000 i året? Ja, de aller fleste. Så det her betyr at hvis du skal gjette lønna til den bedriften der, så kan du med veldig stor sikkerhet si at hvis du gjetter 300 000, så har du ganske sikker på at du har truffet riktig. Hvis vi nå har et annet firma som er litt mer differensiert, som har litt mer lønnsdifferensiering, så kanskje de har en sånn fordeling. Der igjen da, det her er lønna, hvor mye du tjener i året, og her er antall personer i bedriften som tjener den og den lønna. La oss nå se på hvor mange her, ja, det er omtrent det samme da, men la oss si her da, hvor mange tjener 200 000 i året i den blå bedriften? Ja. Grovt sett 20. I hvert fall ikke null sånn som det er i den andre. Hvor mange tjener 400 000 i året? Ja. Ikke så langt unna det heller. Og hvor mange tjener 300 000? Ja. 40. Her er det på en måte vanskeligere å gjette. Det vil si du fortsatt så er det sånn at tyngdepunktet er det beste gjettet, the best guess, er fortsatt gjennomsnittet. Det er fortsatt sånn at det beste gjetningen du kan gjøre er 300 000. Men for den blå bedriften så er det mye større usikkerhet. For det er mye større lønnsspredning i den blå bedriften. Så det er veldig kort fortalt det vi ønsker å beskrive i det kapitlet her, underkapitlet her om lokaliseringsmål og spredningsmål. Og vi gjør det her nå for én variabel, og det er diskret tilfelle. Og senere så skal vi se på flere variabler og også kontinuerlige fordelinger.
Så la oss begynne å fortsette å definere noen viktig begrep for spredning som et mål på spredning. For nå har vi liksom en intuitiv forståelse av hva det er. Og deretter så må vi prøve å beskrive det matematisk. Og da vi på hvilken side? 29. Empirisk varians. Hvor mange har hørt om varians før? Har dere hørt om varians? Det var ikke så mange. Da tar vi og starter med empirisk varians. Og vi lærte også i matte i fjor at det mye symmetrier i matematikk. Og til en viss grad så det her også, eller i hvert fall analogier. For nå skal vi definere empirisk varians. Når vi har et spesifikt antall observasjoner. Og senere i kurset så skal vi ha vanlig varians eller kontinuerlig varians når vi har stokastiske variabler. Og da blir det på mange måter en generalisering av det begrepet vi nå introduserer, skal vi generalisere senere. Men la oss starte med det her, og når vi har et tellbart antall observasjoner, la x1 x2, x3 og opp til x-nils være observasjoner. Og la x-bar være gjennomsnittet for disse observasjonene. Og det definerte vi i forrige time. Og da empirisk variant. Empirisk varians, det da definert ved S x kvadrat lik 1 over n minus 1 summe i lik 1 til n av x i minus x bar kvadrat. Ja, men da så det her en abstrakt formel som vi nødt til å prøve å forstå litt. På samme måte som gjennomsnittet var en abstrakt formel i går, og som vi prøvde å forstå og regne på, så må vi også prøve å forstå og regne på den her, og forstå betydningen bak den. Dette er en sum som vi skal summere, og vi skal summere over alle observasjonene. Og vi skal da ta hver enkelt observasjon, og så skal vi trekke fra snittet. Så skal vi oppheve de andre. Ok, husk opp hva det var. Også dere som ikke hadde mattekurset i fjor. At å oppheve noe av de andre, det samme som den første tingen og den andre tingen. To sånn som dette. Så hvis vi har for eksempel x1 minus x bar i andre, så det samme som x1 minus x-bar gange x1 minus x-bar. Så skal jeg gjøre en kort definisjon til før vi går på et konkret eksempel. For dette her blir veldig sånne abstrakte definisjoner. Siste definisjonen på en liten stund. Det empirisk standardavvik. Empirisk STD. Avvik. Og det bare definert som kvadratrota av variansen. Det her virker litt abstrakt. Men la oss kommentere dette her og skrive det på en halv matematisk måte ganske snart.
Det här är varians. Och då är det då står det I andra här per definition. Om ni vill så kan vi skriva det I varianssammanhang. Varians så betyder att det här per definition. Per definition. Standardavvike, det är bara kvadratrota av detta här. Slik at la oss skrive på følgende halvmatematiske form, og jeg tror ikke det her står I kompendiet. Men her har vi så god plass at skriv det gjerne her på side 29. Skriv gjerne følgende, hvis vi skriver det på sånn halvmatematisk form. Matematisk form. Så betyr det her at standardavviket, STD-avvik, det samme som kvadratrota av variansen. Variansen. For det her standardavviket. Og det her, inkludert den der I andre, variansen. Nå skal vi ta ganske mange eksempel, for at dette veldig abstrakt. Og la oss ta en del eksempel som illustrerer dette her. Både det første vi definerte I dag, som modalprosent og variasjonsbredde. Og deretter et nytt eksempel, der vi ser også sammenhengen mellom å regne på både varians og standardavvik. La oss starte med det første først. Eksempel 3 på side 30 I kompendiet. Og la oss se på følgende tall. Da tar jeg og skriver dem opp. To, to, tre, fem, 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 seks, seks, åtte og ni. Og vi ser at vi har gjort det I ordnet rekkefølge. Så starter vi med å finne modalprosent. Modalprosent. Og la oss da gå tilbake på definisjonen på modalprosent og se hva det for noe. Der ser vi, nå prøver jeg å lære dere å gi et eksempel på hvordan vi skal tenke og hvordan vi skal angripe Det jo egentlig å løse oppgaver relativt generelt, I hvert fall innen vårt kurs I statistikk, men også I del I matte. Vi spør et spørsmål. Vi må orientere oss. Hva vet vi? Og hva det vi skal finne? Og da kan vi enten finne det vi på jakt etter ved hjelp av en definisjon. På en måte da vi alltid sikre. Da går vi tilbake til tidenes morgen, egentlig, når vi starter med definisjon. Eller... Vi kan bruke en sånn læresetning som vi lærte også mye I matte, som stor og tung læresetning som må bevises og sånne ting. Det ofte det vi må bruke I mange sammenhenger. Så punkt 1, orienter dere hvilke størrelser har vi, hvilke størrelser vet vi, og hvilke eller hvilken størrelse skal vi finne. Og da må vi enten, I mange tilfeller da, bruke definisjonen eller en læresetning, et såkalt teorem som det heter, eller bare setning. Og her ligger det litt I kortet at vi skal bruke definisjonene, for vi har ikke lært så mye enda, men bare for å illustrere definisjonene. Og da ser vi at modalprosent, det prosentvis andel av observasjonene som har
likt typetall. Og hvor, hvor, hvilke tall er det som har likt som har samme tall i denne rekka vår her? Det er 5, ja. Og det er 3 stykker av dem der. Kanskje, la meg ta det ovenfor så blir det litt bedre plass. Det er 3 femmer, og da skal vi finne hvor, hvor stor prosent, så her blir det pittelitt prosentregninger. Og prosent, det er samme som det er samme som for å finne prosenten, så må vi gange med 100%. Og det er 3 stykker av den der. Og hvor mange er det totalt? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så det er 3 av 10. Og det er selvfølgelig 30%. 2 strek foran, 2 strek bak. Så en høy verdi av modalprosenten, det indikerer at typetallet er svært vanlig. La oss ta et ekstremt eksempel. Om modalprosenten hadde vært 100%, hva hadde det betydd? Ja. Bra. Alle tall er lik, det var 10 femmer. Det er helt rett. Så det er det mest ekstreme da. Det foregår nesten aldri, men vi må skjønne det ekstremtilfellet. Så det var en veldig bra kommentar. La oss finne neste. Som var variasjonsbredden. Og da er vi faktisk på rett plass, i den forstand at da går vi tilbake til definisjonen, og hva er definisjonen på variasjonsbredde? Differansen mellom største og minste tall. Og det er jo ganske greit her, og hva er største? Variasjonsbredde. Max minus min. Hvis vi skriver det litt kort da. Så er det største, det er 9 minus 2 er lik 7. 2 strek foran, 2 strek bak. Hvis vi går til det eksempelet, da modalprosenten er 100%. Hva kan du da si om variasjonsbredden? Ja, bra. 0. For hvis alle tallene hadde vært femmere her, hvis det var bare femmere, så har det ikke vært noe spredning. Det har ikke vært noe variasjon. Det har ikke vært noe usikkerhet. Så det er et ekstremt tilfelle. Eller hvis vi ser på en annen måte, hvis det her ikke vært 9, men hvis det vært 900, altså langt her borte skal jeg ta seg. Og så den toeren der har vært minus 200. Hva hadde variasjonsbredden vært da? Ja, jeg tror det var rett det som ble sagt, men det var litt lavt. Ja, 1100. For da hadde det vært, da må vi huske på at minus og minus i pluss. Det er altså, da hadde det vært ekstrem variasjonsbredde. Det hadde vært veldig stor spredning. Så da har vi en viss forståelse av hva det her innebærer. La oss se på et nytt eksempel på side 31, som et litt større eksempel. Må viske litt der. Ja, et godt spørsmål. Det tror jeg er nødt til å tenke meg om til i morgen på. Det første som slår meg at vi kanskje må ta gjennomsnittet da. Men jeg må tenke meg om så jeg ikke sier noe feil, så vi skal prøve å finne ut i morgen. Ja, hva da? Nei, ikke det. Det er helt rett. Da kan du kan fortsatt finne variasjonsbredden, for det er fortsatt sånn at det eksisterer fortsatt en maks og en min.
Så det är helt riktigt. Den gäller fortsatt. Om du har haft 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 så har du fortsatt haft en max av en min. Men denne her, modalprosenten, hadde vært, tror jeg da, hadde vært null. Ja. Så du tar 3 delt på 10. Ja. Ja, jeg faktisk litt usikker på, og det som er spørsmålet her da, det da at om det har vært en 6er til her, så var det 3 6er og 3 5er. Ja, så var det 5 delt på 10 da. Ja, det var et godt spørsmål. Da, la oss ta det først. Det som er spørsmålet, slik jeg forstår det, hvorfor er det ikke 5 delt på 10? Det er spørsmålet. Det er et godt spørsmål. Veldig godt spørsmål, for det her er mange som gjør feil på. La oss se på definisjonen. Det er altså andel av observasjonene. Så det er 3 stykker som har den samme verdien. Spiller ingen rolle om hvordan verdi disse tallene har. Det er antallet som er interessant, ikke hvordan verdi tallet faktisk har. Ja, riktig, det er 3 av 10. For det er 3 tall som er like. Ja, jeg er litt usikker faktisk på det, så jeg må finne ut i morgen om det hadde vært 3 seksere her, hva hadde det da blitt? Men la oss ta det første spørsmålet først, og vi lander det først, for det er litt viktig. Det skal ikke stå 5 delt på 10 her, det er feil. Det er altså antallet det snakkes om her, når det er modalprosent. Så her ser vi, det er 3 stykker som er like her, derfor er det tallet 3 som skal stå her. Tallet 10, det kommer av det faktum at vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 observasjoner. Derfor så skal det stå 10 her nå. Her har vi 3 stykk, slik at det er denne som gjør at det skal stå 3 der. Og det at disse 3 her tilfeldigvis har verdien 5, det har ingenting med saken å gjøre. I forhold til modalprosent. Det er antallet. Antall observasjoner. Det var det ene spørsmålet. Det andre spørsmålet var hva skjer om det for eksempel hadde vært en ekstra sekser der, slik at det var 3 seksere og 3 femere. Jeg er ikke helt sikker. Jeg må prøve å finne ut i morgen, så ikke si noe feil. Eller finne ut i neste uke blir det. Jeg er faktisk litt usikker. Jeg skal prøve å finne ut. Men det jeg har lyst til at dere skal huske, og det som er viktig, det er at som sagt, det er det antallet som skal stå her. Altså antallet observasjoner som har det samme tallet, uansett hva det tallet som sådan er. Det er veldig viktig. Så hvis dette hadde vært en øvingsoppgave, hadde vært 5 delt på 10, så hadde du fått 50%. Og det er jo feil. La oss gå til neste oppgave, som har noe med hotelldøgn å gjøre. Nå er vi på side 31 i kompendiet. Et hotell har totalt 2715 antall besøk i løpet av et år. Varigheten av disse besøkene er registrert, og resultatet er vist i denne tabellen her. Da skal vi starte eksempel 4, side 31. Da skal vi starte med lokaliseringsmål. Lokaliseringsmål. Og så skal vi regne ut en del ting der, og så kommer vi hit litt senere. Da kommer vi i neste time da, spredningsmål. Og der ser du de to typiske, eller det er de to viktige parametrene, eller to viktige typene definisjoner vi har lært om så langt, for å beskrive observasjoner, eller beskrive en rekke med tall. Det ene er lokalisering. Der har vi 3 forskjellige definisjoner. Og det andre er spredning. Der har vi også 3-4 forskjellige definisjoner. Så la oss starte med å se på typetallet først.
En type tall. Det er altså den verdien som forekommer hyppigst. La oss se tilbake på definisjonen på det her, slik at vi helt sikre. Her ser vi det. Type tall, det den verdien som forekommer hyppigst. Så går vi tilbake og ser på det her. Og bruker stirremetoden rett og slett. Hva er det som er hyppigst her? Hva er det som forekommer oftest? Ja, de fleste har to overnattingsdøgn. Så type tall, altså hyppigst verdi. Hyppigst verdi. Og det er to. Ja, og så her kan vi spandere på oss og skrive benevningen, slik at vi forstår hva vi snakker om. Det er to dager eller to overnattingsdøgn, om du vil. Vi kunne kanskje skrevet det, overnattingsdøgn. Overnattingsdøgn. Så kan vi se på median. Median, altså det er... La oss se på definisjonen av det først. Median. Så median, det er altså en midterste observasjon. Og hvis vi kommer i en situasjon da det er like, så bare tar vi snittet av den midterste. Så det er, hvis vi tar det i rekkefølge, så er det den på midten. Og da ser vi at vi må se på observasjonsnummeret her nå, og så ser vi tilbake på den tabellen her. Så ser vi at siden antall, totale antall observasjoner er 2175 døgn, så er det et oddetall. Så da må vi ta gjennomsnittet av det midterste. Og gjennomsnittet av det midterste, la oss kladde litt på siden her først. Så ser vi at n pluss 1 halve, og her er altså i vårt tilfelle, så har vi her 2175 døgn. Så ser vi at, og så setter vi inn det her, 2175 pluss 1 halve. Hvor er det to forskjellige tallene? Det er 31 og 32. Så det er 2715 på hver her, 2575. Ja, jeg tror det er to... Ja, det gjør det, ja. Det er de som har blandet. Du ser at jeg har blandet sammen disse her. Bra. Jeg bytter sammen 7 og 1. Her nå. Bra. Da har vi rettet opp i det. Der skal det stå på side 31. Så skal vi bytte. Der skal det stå 2175. Det er bra vi fikk ordnet opp i det. Og det her, det blir altså 1088. Da er vi på midten. Så den midterste observasjonen her, når vi har 2175 observasjoner, så er den midterste observasjonen 1088. Og da må vi se da, hvor vi er hen da. Så her ser vi. 419, ja, da må vi lenger ut. Pluss 609, det blir 1000 og... Ja. Så da mangler vi litt til, ser du. Og akkurat under, så da må det bli der. Da er vi langt over. Så median. Det er altså 3 dager. Og før vi tar pause nå, så ser vi at hva kan vi si om median og typetallet? De er ikke sammenfallende. Flott, da tar vi oss et kvarters pause, og så fortsetter vi i neste time.
Hvorfor er det andre sammen? Bare ta slå av det.